Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Dette er Pia, og jeg har en plan with me. I dag så skal jeg planlegge uka 12. til 18. desember. Nå blir det en litt sånn der, ja, litt sånn, hva skal jeg kalle det? Litt sånn sammenskrapning, for nå må jeg få brukt de setta som jeg vil bruke. For jeg begynner å nærme meg slutten av Erin Condren life planneren min, og neste år så skal jeg og Guru bruke Happy Planner. Jeg har et sett som jeg bare må få brukt, og jeg ville veldig gjerne filme en plan with me på det. Det syns litt dårlig hva det er her, men jeg skal tenke jeg skulle gå gjennom settet og vise dere ordentlig, fordi at det her er noe av det nydeligste jeg noen gang har sett. Og hvis dere har følt kanalen vår en stund, så kommer dere til å skjønne hvorfor. Her ser dere tema for settet. Settet her er fra Plan Your Out. Jeg kom tilfeldigvis over det på Instagram, tror jeg det var. Og så at hun hadde Disney Kits, og jeg bare, ok, må inn, må sjekke. Så hadde hun Skjønnheten og Udyret. Skjønnheten og Udyret er min absolutt favoritt Disney-film, og gleder meg veldig til mars når live-action-filmen kommer, men det bør vi ikke prate om i denne videoen her, for da kommer den til å bli veldig lang. Så jeg skal gå gjennom hva man får i det settet her. Jeg har også tatt litt ut fra samlingen min av ting som ikke følger med i settet som jeg trenger. Men jeg begynner da her. Du får noen halvbokser som er med sjekklister, og så får du sånne små sjekklister. Noe som faktisk kan være greit hvis du har dager du vet du ikke skal gjøre veldig mye. Så får du de her som jeg alltid synes er veldig kjekt, og så får du noe sånn halve av halve boksen, for å kalle det det, og litt sånne flagg. Så får du da de fantastisk vakre fullboksene, og jeg har ikke lyst til å dekke over de her i det hele tatt, så de kommer bare til å stå i uka mi der jeg setter dem ned, og ingenting skal klistres over, det er helt sikkert. Så har du også de helboksene med sånne sjekklister i, og igjen her så ser dere det at det er litt sånn fint og litt sånn svagt motiv på dem. Så har du siste arket. Her får du bare noen sånne sjekklistestriper. Du får litt ikoner, du får weekend-klistermerket, og så får du da overskriftene. Jeg vil si det at det eneste jeg synes er litt synd med det settet her, er det at på grunn av motiva er så utrolig fine, og dem er brukt bak overskriftene, så er det litt vanskelig å se skriften. Jeg ser det at den synes faktisk bedre på kamera. Jeg har da bare tatt og samlet sammen litt klistermerker fra forskjellige andre butikker. Alle butikkene som jeg bruker klistermerker fra kommer til å være linket i infoboksen under, sånn at dere kan gå inn på de butikkene. Som alltid begynner jeg med to-do-listene øverst. Under her så setter jeg today-headerne. Så lenge jeg har motiv som matcher til den boksen jeg har brukt her, så kommer jeg til å ta og matche det, men jeg vet ikke om alt er likt. Jeg begynner nederst for disse little thingsen, for da er det lettere, det er mye bedre å begynne nederst og jobbe seg oppover akkurat på de, i stedet for å sette overskriften her og så jobbe seg nedover, for da får du som regel litt sånn ujevn kant her nede. Jeg har heller ikke satt noe washi tape her nede, for jeg har ikke noe jeg synes passer. I stedet for at jeg må sette halvbokser opp på bildene og dekke over dem, så bruker jeg da heller her nede som notatsteder for akkurat denne uka her. For å markere middager så skal jeg bruke de i den blå fargen her, for blått er på en måte en farge som går igjen mye i de forskjellige bildene, så da fant jeg ut at da kan det passe bra. Dette er fra den gamle butikken til Linda og Lasse, men de har ikke butikken lenger, så den får jeg dessverre ikke linka til. Jeg setter ned Little Things-overskriftene først i helgen, fordi jeg skal sette ned weekend-klistermerket. Her kommer jeg til å få litt hvitt, men det gjør faktisk ikke noen ting. Jeg er ikke sånn kjempenøye på det merket. Så er det bare å finne. Jeg synes faktisk det ble litt stilig, jeg må ha det lille hvite der. På onsdagen så har jeg såpass stor plass her at jeg skal sette ned den ene sjekklista. Onsdag er den eneste fridagen jeg har denne uka her, så jeg vet at jeg skal gjøre en del. Jeg vet at jeg skal på IKEA blant annet, og vi skal til Helle. Så jeg trenger kanskje litt ekstra plass, så derfor så setter jeg på den. Da er det 4 dager igjen,
Da setter jeg ned en sånn kvart boksting. Og så er det at det her er en sånn som ikke kommer til å dekke hele boksen. Det er egentlig litt dumt. Hva skal vi gjøre da, da? Jeg setter ned to av de små sjekklistene jeg fikk, og så bare klipper jeg bort det som blir igjen. Jeg gjør det samme på andre siden. Og så setter jeg boksen oppå der. Så da gjør jeg det samme på de andre. Det siste jeg har igjen er sidebarn her. Det eneste jeg vil si at, som jeg synes er litt synd, er at ikke det følger med noen dekorasjoner til det settet her. Jeg har de her fra Dutchy Loves to Plan, der jeg har fire bell klistermerker. Men for å være helt ærlig, så tegningene her passer ikke sammen med settet i det hele tatt, synes jeg. Jeg synes egentlig ikke de her er så veldig fine. Det er derfor jeg aldri har brukt dem. Jeg har en fullboks igjen. Jeg valgte å ikke bruke den her i uka, fordi at jeg synes på en måte den representerer filmen og setter best, fordi det har alle karakterene på. Så da synes jeg den passer veldig bra til å ha på toppen her. Og fordi det er desember og Vlogmas, og vi prøver å forberede neste år, så skal jeg ha film, edit og upload overskriftene mine sammen med sjekklister som det her. Bare fordi at jeg vet at det er veldig mye å gjøre. Da setter jeg ned film og overskriften. Og jeg tror faktisk at jeg skal bruke den her på den lasteoppdelen. For hvis vi filmer noe til januar, så trenger vi ikke å laste opp det med en gang. Så da passer det med en litt mindre sjekkliste på den nederste her. Og så får jeg brukt den allikevel. Der har dere den ferdige uka. Som sagt så kommer jeg til å bruke områdene her nede til å ta notater i løpet av uka. For jeg vil absolutt ikke skrive på toppen av bildene. Jeg er så utrolig fornøyd med det settet her. Jeg har også et sett med lille havfruen på. Men jeg skal se om jeg kanskje kan få brukt det. Nå er det jo bare liksom to uker igjen i den kalenderen her. Så jeg får se om jeg får brukt det, eller så kan det hende jeg prøver å tilpasse det til Happy Planneren. Som sagt, så alle butikkene jeg har brukt klistermerket fra linka i infoboksen under her. Trykk liker hvis dere likte den videoen her. Abonner for å få med dere flere videoer, og så snakkes vi. Ha det bra!